stjerners glans. Menneskene på sin jord er i livets dans. Så har jeg fire natteravner som nå tråler gatelangs her i dag og har sin oppgave. Vi skal høre litt grann hva det går ut på, men først så kan jeg få lov å presentere dere, og her har vi Grete Kristensen, Berit Navjord, Einar Thomassen, Asbjørn Ingebrigtsen. Asbjørn Ingebrigtsen, det er du som er utnevnt her til å skal føre ordet. Og hvor har dere slagvåpen, håndjern og sånne ting? Det har vi lagt hjemme. Sånne ting det går ikke vi med. Ja, men det har vi sett på TV at enkelte som starter med. Ikke av natteravnen vel. Det må være på detektivmenn. Ja, det var vel noen som startet med noe sånn borgervern. Men natteravn, hva er en natteravn? En natteravn er foreldre til ungdom fra 11-12 år til 16-17 år som har lyst å gå i gata og se hva ungdommen foretar seg, hvordan de har det. Intensjonen vår er å kunne være en faktor i gata på Fauske for å se til at det gjerne ikke blir utøvd noe hærverk, vold, unødvendige ting. Men hvis dere ser at det starter opp et slagsmål, går dere aktivt inn for å prøve å avverge det, eller hva gjør dere? Det er klart, hvis det oppstår et aktivt slagsmål, det må jeg få lov å skyte inn, det har dere ikke gjort det inn, ja. Så går jo vi til, og når vi kommer til, så vil nok det løse seg opp med en gang. Men hvis nå det skulle være så galt at dere ikke gjorde det? Da må vi prøve å løse det på en fin måte. Skulle det vise seg være vanskelig, ja, så har vi jo da mulighet til å kontakte de instansene som må til for å ta seg av sånne ting. Du, når dere går rundt som natteravn, er det bare kjedelig, eller opplever dere positive ting også? Vi opplever veldig mye positivt. Det meste vi opplever er jo positivt, og det er vi veldig glad for. Vi går jo rundt hver fredag nå siden, jeg tror det er midten av april. Og det er veldig mye positivt også. Generelt sett så er ungdommen på Fauske en fin og flott ungdom. Men det, vi skal ikke underslå at det også er ting som skjer som ikke er så veldig bra. Og det har vi lyst til å få prøve å gjort noe med. Skal det være nødvendig at man nærmest, man leier jo ikke inn for det her, er jo et frivillig tiltak, er det ikke det jo? Det er et frivillig tiltak. Men skal det være nødvendig at man liksom organiserer seg sånn her for at foreldrene skal komme i gata? Hvis det er bare det som skal til at foreldrene til ungdommen er å bevege seg i gata en fredagskveld eller to i året, for at gata skal være en tryggere plass å gå i, så synes jeg absolutt at det er på sin plass at det er der. Hva synes ungene deres om at dere får spra det og kikke etter dem på kveldstid? Det er noe vel delte meninger om det fra ungene siden, antar jeg. De ser noe vel helst at mamma og pappa satt hjemme i sofaen. Neida, det er også ungdommer som er veldig glad for at foreldrene går ut i gata på kveldstid og bryr seg om hvordan de, og hva de gjør og hvordan de oppfører seg. Og det er jo flott. Hvordan er det? Blir dere bare en sånn jevn klikk som går natteravn, eller er foreldrene generelt flinke til å følge opp? Hittil så har jeg vært heldig. Det har vært, vi har vel en 60, bortimot 60 navn på lista. Og vi prøver da å fordele det best mulig, sånn at alle foreldrene får komme seg ut en eller flere ganger. Noen har gått flere ganger. Selv så har det gått stort sett hver fredag. Og ved siden av meg så har Einar Thomassen også vært og gått en del ganger.
Og så prøver vi da å fordele foreldrene sånn at de får seg en eller to eller tre kvelder ute i løpet av halvåret, sommerhalvåret. Men i dag så har vi en 17-18 grader, det er jo en snill kveld, men vil dette fortsette når vinterkulda også setter inn? Ikke når vinterkulda setter inn. Da vil noe hverken vi eller ungdommen være i gata, antar jeg. Men det er klart vi har gått kvelder hvor det har vært litt hustrig, men når det begynner å snø og minusgraderen begynner å komme opp, så tror jeg vi avslutter for året. Oktober, november, der omkring. Men før dere begynte å gå natteravn, var det dette gatebildet som dere regnet med var, eller ble dere overrasket at det var mye veldig unge som også var ute? Vi visste vel om at gjennom de signalene vi har fått fra ungdommen og utekontakt, at det var en del unge folk ute. At vi nå vel ble litt overrasket til å begynne med, det ble vi nok, men som jeg har sagt før, generelt sett så er det veldig mye positivt å se i bybildet, i gatebildet. Må dere ta kontakt med ungdommen, eller tar ungdommen kontakt med dere? Det er sjeldent, det er sånn hip som haps. Noen ganger tar vi kontakt, og noen ganger kommer de bort og tar kontakt med oss og slår av en prat. Og noen ganger går vi bort til de og slår av en prat med de når de sitter i parken her. Så det er litt hip som haps. Ja, vi ønsker dere i alle fall lykke til videre, og dere får ha en fortsatt god kveld, og vi får håpe at dette prosjektet blir vellykket. Takk for det, det håper vi, og jeg har lyst til å slutte av med at jeg håper at de som ser på det her, som har lyst til å melde seg på natteravnprosjektet, bare må ringe meg, eventuelt skolekontoret, og melde seg på. Så få navnene deres på en liste, så skal vi ringe dem, og så blir de med oss ut. Som dere nå har sett her i gata, så er det en god del ungdommer som ferdes ute. Natteravnene har dere hørt, de har mye å stri med, og vi har også ordføreren med oss her i dag. Og Anne Stenhammer, du er ordfører i Fauske kommune, en plass med 10.000 innbyggere, 6.000 som cirka her i sentrum. Og skal dette være nødvendig med natteravnene på en plass som Fauske? Ja, jeg tror det er veldig viktig at vi voksne involverer oss sammen med ungdommen, og at vi synes i gatebildet. Men natteravnene, det høres jo for meg som en sånn mer bypreget, Oslo-preget, Trondheims-preget kanskje, og ikke en sånn plass av det her. Hvor er vi andre voksne ettersom vi må ha leifolk nærmest for å gå ut i gata? Fauske er jo en typisk sted for ungdom som kommer tilreisende. Vi har jo veldig mange plasser i videregående skole, så mange av de her ungdommene har ikke foresatte foreldre på Fauske. De bor på hybel, og da synes jeg det er veldig bra at vi fra Fauske stiller opp som foresatte og voksne, og viser oss i bybildet, prater litt med dem, og viser oss at vi har omsorg. Vi spor natteravnene hvor de har slagvåpne hen, det har vi jo sett at det har dukket opp nærmest borgervernet rundt omkring. Natteravnene på Fauske, det er temmelig fredfulle folk, og hva synes du om når plasset blir såpass kriminell da, at de må nærmest ta til slagvåpen for å prøve å truse til dette? Er dette med natteravn på Fauske på et så tidlig stadie nettopp det vi prøver å slippe? Ja, nå er jo jeg totalt uenig at vi er et voldelig sted. Jeg synes ungdommen er veldig fin. Og det som jeg synes er veldig bra, og som er slagvåpnet til disse natteravnene, det er det her å ha tid til å prate med ungdom, og være i land med dem. Og de natteravnene som jeg har lært å kjenne, og spesielt initiativtakeren av Ingebrigtsen, synes han har gjort en kjempefin jobb. Han har en innfallsvinkel, og han har en forståelse for ungdom, som er helt unik. Men nå har vi natteravnene på Fauske, og det er jo veldig bra, det er vi kanskje alle glad for. Men bør ikke folk også, de bør kanskje få en liten oppmuntring til å gå litt i gata, det kan jo være trivelig også. Ja da, jeg synes det er alle tider. Jeg har vært natteravn en helg, og i kveld så er jeg ute privat ærende. Jeg synes det er en fantastisk fin kveld. Varmt og fint, og mye liv i gata, og mye koselig ungdom å snakke med, og ikke minst mye voksen folk å snakke med. Det sa ordfører i Fauske kommune, Anne Stenhammer, som også prissatt natteravnene. Så vi anmoder dere foreldre der hjemme, følg på, og
ta deres tørn. Det gjør godt å være ute i gata. Så fått tak i noen ungdommer her, og de kan jo få presentere seg etter hvert, men vi kan begynne borte med det. Du heter? Daniel Ådal. Thomas Bomstam. Stig Anders Johansen. Flott! Kjekk ungdom, er det ikke det? Ja, best. Natteravna, hva synes dere om det? Jeg synes det er veldig bra. For tenk på, det er veldig mange som er veldig unge, så skiter ikke hva foreldrene sier og sånn, og så får jeg ut og drikke. Så jeg er jo over 18 da. Men jeg synes det er veldig dumt, sånn som de gjør det mange. Er det dumt når ungdommer drikk? De som ikke har lov til det, synes jeg. Men generelt sett, tror dere det er positivt at man har disse natteravnene som går? Ja, det tror jeg nok. Du slipper jo å være redd for at folk skal, at du skal komme i så mye bråk og sånt. Du føler deg jo litt tryggere når de går. Det gjør du. Men hva sier du når mor og far din de går her ute? Nei, jeg har ikke sagt noe. Det skulle de bare ha gjort, men det tror jeg ikke mamma blir med på. Du synes ikke det er litt ekkelt da? Nei. Flott, det hørtes bra ut. Og du da, her borte, vi har ikke snakket med deg så mye enda, men hva slags inntrykk setter du med natteravnene? Spørsmålet? Nei, jeg har aldri vært her første gangen til at de er ute når jeg er så. Så jeg har ikke det. Du har ikke stiftet noe bekjennskap med dem? Du, dette med ungdomsklubb, går dere på det? Ja, det er stengt nå på grunn av herverk i går. Jeg vet ikke hva det er, men jeg får ikke lov å si det da. Det er tagget. Med satanistmerket på toalettene. Så jeg var der selv og tok bilder, for jeg jobbet veldig masse der selv. Det er veldig dumt at det skjer. Men du sier dere får ikke lov å si hvem det er, og det er kanskje vanskelig å gå rundt og sladde på andre ungdom når de gjør det. Men hva kan man gjøre for å få stopp på en sånn herverk? Det går jo utover ungdommen selv. Du vet, vi er egentlig først og fremst å få mest mulig penger til ungdomsklubben for å få det mer attraktivt for ungdom. For i siste så har det vært... Ja, det blir ikke attraktivt med masse sånne tagging på veggene. Nei, det blir det ikke. Men det siste vi har prøvd med sånne aksjoner for bedrifter her på Fauske. Blant annet en ny sånn alkoholmåler, for han har gått i stykker den siste vi har hatt. Og det er fortsatt en del strekker som skjer faktisk inne på ungdomsklubben nå. Dere er ute og går i gata. Er dere redde for å bli nedslått, eller hvordan føler dere miljøet her? Nei, jeg har ikke vært noe spesielt redd for å gå ut, det har jeg ikke vært, men jeg har sett det har vært mye slåsning her, spesielt før var det veldig mye. Men mange eldre er jo litt redde for å gå ut. De er redde, dere som er unge. Forstår du det? Nei, jeg forstår kanskje at de er redde enkelte, men det er jo for galt å skjære alle under en kamp. Det er kanskje lett at det blir sånn når man slår opp i aviser og ser at det skjer litt sånn, som jo aldri burde ha skjedd. Ja, det er jo kanskje det. Det er jo stort sett bare noen få stykker som har drevet med det og slåss tingene. Det er jo ikke alle som har. Så det er et fåtal som er for mange da? Ja, det kan vi vel egentlig si. Da får jeg få... Ja, du ønsker ordet. Jeg kan si en ting til. Det som har skjedd nå på Fauske siste, de som har drevet på med akkurat sånn. Det er noen de har klart å roe seg ned og sluttet helt med det. For det blir veldig rolig på Fauske. Det er ikke noe problem for ungdom å komme hit nå. Det skjer så å si aldri. Eller jeg vet på, i løpet av det siste halvåret, så to eller tre ganger det har skjedd her på torget. Før var det sånn, hver helg var det i hvert fall bråk her. Enten når de slutter, eller vil burde inn, eller får noe mulig. Men nå skal du få gi oppfordring til alle ungdom. Hvis du kikker godt inn i kameraet der borte, så kan du gi oppfordring til de som ødelegger på ungdomsklubben, de som er slåss, og de som gjør sånn herrende. Hvordan bør de til seg? De bør skjerpe seg, så må vi tenke over hva de gjør for noen ting. Oppfordring fra ungdommen, skjerp dere!
fått tak i to stykker som er på jobb denne fredagsnatten. Og det er to fra Fauske lensmannskontor, og her har vi... Han er Øvergård. Jeg er Rønning. Og vi som sitter og leser aviser, vi leser jo fra tid til annen at det skjer en del vold og herverk og innbrudd og sånne ting her på Fauske. Nå er det startet med noe som kalles for natteravn. Og har det noen positiv virkning? Ja, det er helt klart at det har en positiv virkning. For at det at ungdommen ser at voksne er ute og går, det gjør at de roer seg litt ned. Og vi har i hvert fall hatt god erfaring med den tiden det har vært. Det er ikke så lenge siden vi startet, men det har fungert veldig bra, synes vi. Det er jo bare synd da, at de stort sett bare har brukt hvert fredagen. Det er ofte lørdagen at det kan være behov for dem ute. Men må det virkelig en organisert foreldrekampanje til som kalles natteravnet for å få vokse folk ut og for å se til ungdommen? Ja, det viser det at det er det som må til. Og det viser jo i Bodø at voksne var ikke ute før noen tok ansvaret og laget den gruppa. Og vi har jo da prøvd å følge det mønstret som Bodø har lagt opp til, og det viser det at da begynte vi å få folk ut her også. Og det skal jo sies at det er jo folk fra Bodø delvis som har vært med og kjørt det her i gang, slik at vi har fått det til å fungere sånn som det gjør. Du, nå har vi intervjuet noen ungdom her, og de sier at det er veldig lett å få tak i brennvin. Det går på hjembrent, og de blir til og med tilbud om å selge videre. Føler dere at det er lett å få tak i hjembrent her på Fauske? Ja, på å si, gjennom jobben så hører vi en god del blant ungdom som vi treffer ute. Både av de som vi da bringer inn og som vi har kontakt med. Og det viser at det er veldig lett å få tak i hjembrent. Også alkohol som kommer ned fra kontinentet, som er da eventuelt teknisk sprit og andre ting. Men nå sitter kanskje folk og lurer på, hvorfor gjør dere ikke noe med det da? Ja, det kan du gjerne si. Det er jo, du kan si at det er jo rart at ikke vi har klart å gjort mer med det som er ute i miljøet. Og det går jo tilbake på økonomi, og det er for lite penger bevilget. Akkurat i denne perioden har jo da departementet bevilget 40 000 til Fauske for å skulle få bukt både med alkohol ute og den volden som det fører med seg. Men ettersom det ikke er straffbart å drikke denne hjembrenten, så skal man jo tro at det var lettest å få vite hva det var som selv til 13-14-åringer. Ja, det er et godt spørsmål. Og det er klart at hvis vi ikke måtte ha prioritert oppgavene som vi har, så klart vi sikkert kunne gjort en større innsats der. Men det er bare slik som det er, og kontoret har frem til i dag vært så belastet med andre straffesaker at det har vært et litt svagt punkt da. Du er en ny bekjent her på Fauske. Vi får si velkommen. Takk. Og hvordan føler du miljøet her på Fauske? Nei, miljøet her synes jeg er bra. Jeg må jo si at jeg er jo Fauskegutt, så jeg er jo ikke ny her. Du er ny som i faget? Ja, det er jeg. Jeg har vært aspirant her før, men jeg er ny som bekjent, ja. Men mange eldre de kvier seg for å gå ut i Fauske, og har de noen grunn for å være redd? Ja, nei, jeg synes ikke at de har noen grunn for å være redd for å gå ut i Fauske om kvelden, men selvfølgelig går det an å komme bort i ting her i sentrum, for det er jo stort sett her i Marmortorget at ting skjer i helgen. Det er jo her ungdommen samles, og også dem som bedriver vold. Så det er jo greit å følge med folk og se hvem som er veldig full og holde seg unna sånt. Men Øvergård, du har vært her en stund. Hvor ofte er det der skjedd at vokse folk, eldre folk har blitt klappet ned på gata her? I det siste så har det ikke skjedd så ofte. Vi hadde jo en del episoder tidligere år hvor at folk som tilfeldigvis har passert Marmortorget og har sett herverk her, har påpekt det, og av den grunnen har blitt angrepet. Så det har vært noen, men som sagt, oppfølgingen nå også etter at natterandene har trådd i kraft, og vi har blitt litt mer obs på det her, så har det bedret seg. Og jeg tror Fauske er litt tryggere å gå i nå enn det var for eksempel for et år siden. Hvis at man er ute på hotell eller en eller annen plass og skal nå hjem en kveld, hvis man jo ikke blander seg opp i noen ting, løper man noe risk da? Nei, jeg vil si at sjansen er ganske liten. Hvis man går gjennom opplyste steder og ikke bryr seg om det som skjer, så tror jeg nok de fleste kommer heldig. Men det er klart, det er ikke noe artig for voksne folk å se
ungdom som raserer blomsterbed og knuser og styrer heia. Så det er klart at det går en liten i dem som har, gjør at de har lyst til å poengtere at dette er ikke nødvendig. Og det er da det kan skje. Ja, ja.